Høyre frykter at denne saken blir trenert frem til 2013, selv om statsråden fortvilt prøver å fremstille det som noe annet. Og det er ikke riktig heller, sånn som jeg oppfatter det, at det bare er rekreasjonskjøring det strides om. Det er også flere sider av denne saken som må avklares. Jeg vil likevel rose statsråden for en ting. Jeg er veldig glad for at statsråden har kastet fra seg forslaget fra DN rett i søpla, der det hører hjem. Fordi hvis en nasjonal regulering skrevet i pennen av byråkrater som knapt før har sett en skuter, så ville den nye loven miste all sin troverdighet. Det som nå er utfordringen, det er å finne fornuftige avveininger der ulike hensyn avspeiler den lokale virkeligheten rundt omkring i Distrikts-Norge. Og alle, eller i hvert fall de fleste, er jo enige om at man må ivareta ulike hensyn, både vern av natur og miljø og balansere det praktiske nytten av snøscooter. Jeg er dermed veldig overrasket over at statsråden fra denne talerstolen mistenkeliggjør opposisjonens motiver i denne saken, nemlig at det er sterke lobbyister som står bak vårt engasjement. Til statsrådens orientering, så stemmer ikke det overhodet. Er det en sak jeg har fått mange henvendelser på i den tiden jeg har sittet på Stortinget, så er jo nettopp denne saken. Og det er fordi at folk ut der ikke forstår hva som foregår. Og det er jo ikke noe rart. Fordi Senterpartiet sine folk fra Stortinget, de reiser rundt hele landet og forteller at ja, da regjeringen skal gjøre noe med denne saken her, vi skal liberalisere lovverket, vi skal forenkle, vi skal gjøre mer makt til kommunene. Så reiser SV sine folk rundt i landet og forteller at nei, her er det en mer restriktiv politikk som skal legges til grunn, og forslaget fra DN er meget bra. Det er jo ikke rart, at folk blir forvirret. Folk ut der, folk rundt omkring i Distrikts-Norge ønsker en avklaring. Ja, de forventer en avklaring, og jeg synes det er pinlig at det ikke kommer et svar. Regjeringspartiene kan ikke fortsette å håndtere folk på den måten her. Nå er det på tide at de klart ifra sier hva de har tenkt å gjøre i saken her, og så må man heller være ærlig. Hvis det er sånn at det er helt umulig å komme til en enighet mellom Senterpartiet og SV, ja, da får man heller si det, i stedet for å holde folk for narr på den måten her.